I mai kunne reality-profil Mario Riera stråle og fortelle om at han hadde funnet kjærligheten og aldri hadde vært mer forelsket og alt det der. Ja, men siden den gang så har han trukket seg unna rampelyset, og nå avslører han hvorfor. Ja, Mario har gått litt under bakken, rett og slett. Nei, jeg har vært i et forhold, og der har jeg liksom bare trukket meg helt ut ifra nesten sosiale medier og alt med liksom selve Mario på TV og Mario med press og alt. Nå i det siste har jeg liksom hatt mye tanker, og nå har jeg gjort det slutt da. Så det er derfor jeg har vært veldig stille i det siste og prøvd å bruke litt tid på meg selv og finne meg selv igjen etter alt som har skjedd da. Så nå er du ny singel, rett og slett? Nå er jeg ny singel, og jeg vet ikke, det skal egentlig føles godt, men det er jo tungt da, for hun har vært en veldig stor del av livet mitt de siste 9 månedene, og ja, så det har vært veldig fine måneder, men vi har bare funnet ut at dette funker ikke. Jeg har egentlig bare fokusert på forhold, jeg har nesten glemt venner og familie. Føler du at du liksom mistet en del av deg selv litt? Ja, jeg føler jeg blir litt slukt i det, og blir litt blind på ting, og det var ikke en god følelse, men så hadde jeg liksom ikke i meg å avslutte det heller. Men etter hvert når jeg har snakket med venner, og familie, så skjønte jeg liksom at dette er noe jeg må gjøre, så det var veldig tøft da. Jeg kjenner liksom når jeg snakker om det, så gjør det vondt, så jeg tror aldri Mario Riera skulle si at han har kjærlighetssorg, men ja, jeg har skikkelig kjærlighetssorg, og det gjør veldig vondt, men ja, det var jeg som tok steget, og det føles rett selv om det gjør vondt, og jeg tror med tiden at dette kommer til å gå bedre.